klimaendringene er globale. De klimagassutslippene som skjer i en del av verden kan føre til brutale konsekvenser på den andre siden av kloden. Rik og fattig deler en felles bekymring for fremtidens klima, og vi deler ansvaret for å gjøre noe før det er for sent. Den rike delen av verden står for de største utslippene av klimagasser. Norge kommer høyt opp på lista over de som slipper ut mest. Vi vet ikke hvilke følger klimaendringene vil få i Norge, men vi er rike nok til å beskytte oss mot et mer ekstremt vær. Fattige land slipper ut mye mindre klimagasser, men det er de som rammes hardest når naturkatastrofen rammer. Vi som bor i et av verdens rikeste land har et ansvar til å redusere våre utslipp. Vi må også kreve at våre politikere jobber for et mer rettferdig klima. Det er tre måter å engasjere seg på. Gå med bøsse 23. mars. Meld deg inn i Changemaker, ungdomsbevegelsen til Kirkens Nødhjelp. Send en flaskepost til norske politikere og krev klimarettferdighet. Kirkens Nødhjelpaksjonen 2010.